Alexandra Leverød, 100 meter rygg. På plass. Ja, 50 til godt av gårde der. Og igjen skal det bare 2 hit for jentene på ryggsvømmingen, og vi får hele Asker Open. Vi kommer til å se litt på disse bestemannspremiene. Vilde Skau kjent i føringen, sjette nest i Nora Nessing, Limstein, Susanne Børja, Lørenskog, Erlingen 2, Marte Mause, Kongsten 3, Hedda Bjørnstad, Kolbotten 4, Julie Mye Hestad, Solberg Bærum 5, Sunn Amalie Pretorius, Asker 6. Her er det bane 2. Vilde Skau fra Bærum som slår først inn i en 10.67.